Hei, og velkommen til Alex og Martin. Velkommen til. Jo. Jeg skal finne mange. Ok. Ja. What you gonna do today? Hva skal dere gjøre noe, Alex? Jeg sa nok ikke bra. Ja. Jeg tykker det er bare sånn at det er veldig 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 veldig. Hva kan du gjøre? Tror jeg også. Hva er det? Det er skummelt. Det er bare helt magisk. Rullene er kaldere enn toppene på Hestedal. Alle oppå bordet med den stengninga her gjør meg gale jeger på forleder. Again, and bang him up. Okay. Oh, we are just up on the Gi så gale opp! Gi finske jævlen, men. Så er det dere som liker han, men. Tror du det er noen god skuldre å si? Han må han jo, ja. Jeg vil noe annet. Let's lie over fly og sånt til. Ok. Du startet med at jeg ble veldig engasjert i ja til EU. Reklame! Ved siden av politisk engasjementet så studerte jeg PR og kommunikasjonsledelse. Og da er jo dette et veldig naturlig sted å være. Ta det som det kommer, men når du er et sted så kan du gjøre en veldig god jobb. Og så vil det bli lagt merke til, og så vil man komme seg her opp på skjerm. Let's fly! Han ligner ikke på han her, Martin, ligner ikke på Isak Elliot, men han har Justin Bieber tveis. Da ligner han sykt mye på Justin Bieber. Justin Bieber med det lange hals, han ikke det fra det lange hals. Men jeg gidder ofte å lage sveis, ja. Du gjør en gang sånn, og da står du på Justin Bieber. Det er bare sånn, men så står jeg sånn rett opp. En kjent sang kom på henne mens vi hører. Let's fly.
Nei, den der vi har i sang. Hei, hvilken sang? Ok, nå kommer en fantastisk sang. Jeg bare elsker denne sangen. Written in these words are stories that I can't explain. I lift my heart up and it stays right here empty. She told me in the morning she don't feel this in the bottom in her bones. Sleeps with a white eye, she smokes with her written on my stone. I'm in a walk of what it is. And I'll be gone tonight. The ground beneath my teeth is open wide. They wait and I've been holding on to die. It's a room between you. The story of my life is written in your arms. I travel night to keep her warm at night. Den sangen elsker jeg. Ja, det var vel alt. Vi liker en krigsmimmer. Ja, og det her med første minister. Ha det, og se gjerne på neste episode av Alexander!